Ja, da, kjære Patreon-følgere, er det blitt på tide med en ny oppdatering igjen. Tiden flyr i villmarken. Ja, kom oss videre uansett. Så enkelt er det. Kan ikke bli her. Stor, stor, støgg, stor ørret. Ja, visst, farsken. Herlig. Og sorry, alle laksefiskere. Bare glem laksefiske. Her er mye artigere. Søkke for en fisk. Det har vært fint for fiskedisken på Mega Borkhangen, vet du. Hadde litt ordentlig fisk. Hæ? Angrer bittelitt på andre kommentaren min om fiskedisken på Megaen, altså, fordi at på Megaen Borkhangen så har de faktisk bra fisk. Jeg finner med pulken, den bortimot flyt. Her er bare å dunge på. Det går veldig bra ved myren. Tungt, men gutta liker det. Sånn er gutta! Herlig! Definitivt game over. Jeg har tatt mine siste. No. Stopp recording! Stopp recording! Stopp recording! Stopp recording!